418 steps. Yeah, I've already looked at that. Maybe, yeah. It's either a walk or we're going to get the little train up there. Endelig turistsesongen I gang igjen, og Ålesund fylles opp med turister fra alle verdens hjørner. Det definitivt endring på vei, og det kjempekjekt å ha liv I gatene. Det har vært stille og rolig noen år, og nå starter sesongen for fullt. Det veldig kjekt. Vi ser jo det på cruiseanløpet at det kommer båter I hytt og gevær I daglige hurtigruter her, men det større båter også som kommer inn. Det savnet med de store cruisene nede ved havna? Ja, nå det jo båt nesten hver eneste uke, og når vi kommer til mai og juni så det nesten hver dag, og det har vært savnet. Liv og røre, vi har jo ikke sett cruisebåtene på lenge, og nå endelig så vi I gang. Hva som gjør det at Ålesund og Sunnmøre en sånn ettertraktet turistdestinasjon? Altså, her jo fantastisk flott. Altså, det jo verdens fineste by, verdens fineste område. Så Sunnmøre byr jo bare på det beste. Og når de da kommer hit til dere og trenger hjelp, og hva skal man oppleve og sånn, hva det dere tipser om? Hva de beste, heiteste tipsene fra Ålesund? Ser du noen trender fra år til år om hva man interessert I å oppleve, eller det litt tradisjonelt at man holder seg til det samme? Det vi ser, det at før så var det nok å komme og se på naturen, altså bare ta inn naturen. Men nå følelsen av at de ønsker å få lov å reise på en tur, kanskje båttur, kanskje en guidet kajaktur, fjelltur. De ønsker å gjøre noe mer aktivt I tillegg. Det kan også være byvandring og den historiske fortellingen, men at de vil ha tilført noe, de vil lære noe når de her hos oss da. Ja. Et av cruisene som har Ålesund som havn I år britiske Iona. Skipet har en kapasitet på over 5000 passasjerer, og vi har tatt turen til Ålesund for å snakke med noen av dem om hva de syns om byen vår. Part of our stops on the Norway trip on the Iona, so it was nice to do something completely different, so we decided a Nordic cruise is like perfect for us at the moment, so yeah. So we ended up here today. Had you ever heard about Ålesund before going on this cruise? No, never before. You haven't been here for many hours though, but what's your first impression of the town? I think we both thought it's very quaint and it's beautiful with like the rivers and like the local, like the buildings, just everything. It just has a really nice feel about it and everyone's so friendly. What have you been doing so far today? So far we literally just got here, so we just went for a walk up to the river, had a look on the main, what was the part we looked at earlier? It's just like a river area right down the bottom, and then looked at a few buildings and now just walking up to obviously the high street. So who are you then, if I can ask, who is Aidan? From Twickenham, originally from Surrey, that's where I was born, in London, and I work in fashion, and it's just nice to do something complete opposite to what I would normally do. So this is very relaxing, very chilled, just a bit more of a happier place to be, I suppose, more relaxed environment to retail. How is it then coming to Ålesund? Is it familiar or how does it differ? It's very different. And colder. UK, you chose to come on a good day. Did we? Well, at least it's sunny today. Yeah, it's nice. Yeah, it's lovely. It's cold but nice and sunny. So yeah, we've enjoyed walking round. The old town is lovely. Yeah. So I have to ask though, how come you decided to come to Norway? See the fjords. Yeah. Is it your first time visiting? Yes, they're beautiful. We went to Ålesund yesterday and it was absolutely mesmerising. And obviously in Ålesund today, what we like to call the most beautiful city in Norway. How is it holding up to its rumour? Ryan? It's very good, yeah, we're liking it. It's pretty hilly. We're looking at that panoramic view up there and wondering how we're going to get up there, but that's our biggest challenge of the day, I think. It's about 410 steps. Yeah. Are you up for the fight? 418 steps. Yeah, I've already looked at that. Maybe, yeah. It's either a walk or we're going to get the little train up there. I'll definitely come back to this area. I've really enjoyed it. And the contrast from yesterday to today has
that's been quite good, hasn't it? It's lovely to have variety. When you're on a cruise, you don't want to do the same thing every day, so it's good to have a mixture. Ja, det klart. Nå begynner både turistene å komme til Ålesund og cruisebåtene, så vi merker det at butikken må snus på hodet og trollene må frem. Det vel etterlengta etter 2 år med ganske stilleståing? Ja, det klart etterlengta. Nå har vi hatt 2 år med koronapandemi og bare norske turister og litt sånt, og vi lever jo av utenlandske turister, så det har vært så trengt at de kommer tilbake nå i år. Du, vi står her med litt rekvisitter, skal du si. Suvenirer heter jo det. De norske turistene, kjøper de med seg Ålesundskopper og troll og vikinghatter, eller det mest de utenlandske som gjør det? Nei, det klart. Det en stor andel av de utenlandske turistene som legger igjen penger på Ålesund-rekvisitter kontra de norske, da. Så det nesten ingen nordmenn som handler. Det nesten bare utenlandske. Hva det går mest i da? Nei, vi merker litt forskjell på både britene. De litt mer skal plukke med seg små cruise og litt mer sånn fra Ålesund, men så har du spanjoler, italienere og litt sånn. De ofte på jakke, Ålesundsjakke, lue, litt sånne ting da, med norske flagg. Så det litt forskjell på hva landet kommer fra. Men norsk og helst Sunnmøre skal det vel kanskje være? Ja, det helt klart. Det Ålesund og Sunnmøre det på jakt etter suvenir fra. We've done a lot around the Canary Isles and the Mediterranean, and I've been 40 years ago, my husband hasn't been, so we just thought somewhere different. So it's lovely. And I like the outdoors and the mountains anyway, so the idea of jumping on the ship solves partially for me. And going through the fjords has been lovely. It's a good way for the wife to travel as well, without putting her in my backpack. Yeah. I'm quite happy strolling up the riverside there, and looking at the buildings and that sort of thing like that. Do you have any favourite parts about Ålesund so far? I know you haven't seen that much yet. I think the view out that way with the mountains. I think it's wonderful. Lovely. Yeah, wonderful. It's a really nice place. Looking at the mountains now, you got the river there, nice and clean. Yeah. People are friendly, journalists are friendly, and that's good, very good. It's a really nice place. It's nice. Yeah. Looks lovely place. I could live here without a doubt. Would you ever consider coming back to Ålesund for a longer stay? Definitely. We were just saying that now as we were coming up. I was like, I love the place. And like most tourists, they go on this like proper trek, don't they? We thought we were just going to pretend like we live here, go for a walk like we go to our house and then a coffee shop and then into the town. I don't like following the normal tourist sort of route. Yeah. So I do feel like I'm at home here actually. It's very comfortable. Altså, I selve Ålesund så kan du jo finne på mye rart. Der jo leiking I fjøra, skulle til å si, eller coastering, som uteguiden har kalt det, kan være fantastisk. Akvariet og det marine vitensenteret ny tilskudd på Tuneset. Utenfor sentrum også så har jo vi alt fra guidet vandring på Fuglefjellet runde. Der båtturer, der så mye forskjellig vi kan tilby. Og jeg helt sikker på at hvis det noen som mangler noe å gjøre på, så må de snakke med oss her I Turistinformasjonen, så skal vi hjelpe dem.